Jeg har sluttet å snuse flere ganger tidligere. Jeg har sluttet med nikotin flere ganger tidligere. Denne gangen skal jeg også slutte. Hvor lenge klarer jeg det? Og hva er det som skal gjøre at jeg kommer til å gjennomføre eller klare det denne gangen? I fjor så var jeg 4 uker uten nikotin, 4 uker uten snus. Klarer jeg å slå den rekorden nå? Eller ikke rekorden da, jeg har klart lenger enn det. Men klarer jeg å slå den tida nå? Hva er forskjellen? Hvordan skal jeg klare det denne gangen? Jeg kan jo liste opp grunner til hvorfor jeg skal slutte. Det er jo økonomiske grunner, med at det er ikke bærekraftig å fortsette. Det har med helse å gjøre. Det har med å være et forbilde for meg selv, for ungen min, at hun ikke, at jeg ikke arver en avhengighet. For det er jo noe som kan gå i arv. Ungene ser hvordan foreldrene er, og så blir de sånn selv. Det var jo sikkert litt sånn at jeg begynte med nikotin, eller med det var røyking og så snus. Men uansett så gikk det jo den veien med at jeg ble veldig avhengig. Og har jo holdt på med nikotin mestparten av det voksne livet mitt. Men hvordan skal jeg klare det? Altså det er jo helsemessige grunner, ja, uansett. Alt det der er jo det viktige ting. Og så er det så mange i dag som er avhengige av nikotin. Jeg synes det er veldig lite informasjon om det. Alt for lite. Så jeg synes at det kan være greit å dele, kanskje. Men uansett. Planen min fremover, det er at jeg, ja, blant annet at jeg har lyst til å lage videoer om det. Jeg har lyst til å dele hvordan det er for min del. Altså, jeg har jo abstinenser nå allerede, når jeg har kastet den siste. Og jeg kjenner det jo ganske godt. Det er jo en slags sånn rastløshet. Man begynner å gå igjennom litt sånn her, du har mistet noe. Det er som et brudd. Det er nesten sånn her, patetisk å si det, men det er som en kjærlighetssorg, nesten. Men jeg vet at det er bare tankene som tuller med meg. Altså det er bare følelser, det er tanker, det er ting som skjer i kroppen, påvirker hjernen, og så tilbake, og så videre. Man kan nesten ikke ta stilling til det. For jeg vet at det er nikotinet som på en måte fær ut av kroppen. Så det er weakness leaving the body. Men hvordan jeg skal gjennomføre det, det er egentlig bare at jeg skal minne meg selv på det. Jeg pleier å skrive en del. Jeg skriver egen blogg, der jeg skriver mye forskjellig, jeg skriver mye andre greier også. Det her har ikke jeg skrevet, det her er bare direkte nå. Livestreaming. Og så er det å høre på, altså når jeg skriver, så skriver jeg jo på en måte det der med at jeg er ferdig med nikotin, jeg skriver grunner til hvorfor jeg slutter, jeg skriver hvordan jeg vil ha det, hva jeg ser for meg fremtiden, med å på en måte, altså det her er på en måte et sånn første steg til å bygge bedre vaner, forhåpentligvis. Kanskje komme i gang med noe trening, fysisk aktivitet, sånne ting. Så jeg er jo litt aktiv, men ikke så mye som jeg vil være. Motivere andre er jo en faktor. Jeg har veldig lyst til å på en måte motivere andre og vise andre at det går an, at det er mulig. Ja, i tillegg med det å skrive, det, så er det sånn her, når jeg skriver, så det jeg gjerne vasker meg selv, jeg programmerer meg selv. At jeg vet at de følelsene som jeg føler, jeg minner meg selv på det, at de følelsene som jeg føler i forhold til for eksempel ja, nikotin da, i dette tilfellet. Det er ikke rasjonelt, og da når jeg skriver, så skriver jeg mer rasjonelt, at men kom an, må du tenke, hva var det som var planen her? Hvorfor vil jeg det her? Og når jeg minner meg selv på det, så begynner jeg også å skjønne, ok, jeg er tilbake på rette sporet.
at jeg fører meg litt dit. Og forhåpentligvis så kan jeg gjøre det ikke bare med nikotin, men kanskje med andre ting også. Så skrivinga hjelper meg sånn sett ganske mye. Det andre som jeg har tenkt å gjøre, ikke bare skriving da, det er også å høre på lydbøker og alt jeg klarer å finne om avhengighet, om nikotin, og så videre. Uansett om det er på YouTube, Spotify, andre nettsider, hva det nå skulle være. Og så kan jeg gjerne, det jeg finner, kan jeg gjerne dele her, uten problem. Jeg har veldig lyst til det. For det, jeg synes det er veldig lite om det, på norsk i hvert fall. Så da tenker jeg, ja, ja, hvorfor ikke starte et sted? Og oppi hodet mitt så har jeg ganske sånne hårete mål, sånn der en video om dagen. Det er jo det jeg har lyst til. Det hadde vært artig. Jeg hadde liksom blitt mye flinkere og kjappere og mer effektiv og visst hvordan jeg skulle gjøre det. For jeg har akkurat nå så filmer jeg på mobilen, så jeg har ikke noe sånn fancy utstyr heller. Men det har jo, det er mer sånn en utfordring til meg selv. Men så er det jo det der at det er, når man slutter med nikotin, så er det jo de første dagene, og første ukene, kanskje første måneden, som er det verste. Hver gang jeg har kuttet det ut, så har det liksom vært, i hodet mitt så var det liksom de her tre første dagene, den var verst. Og så var det kanskje de 7 dagene, som var i snitt litt mindre ille enn de 3 første. Og så var det liksom det her, de 2 ukene, og så 3 uker, og så blir det liksom, det går i en sånn her slakk nedover bakke. Men så er det at det kommer sånn her enkelte øyeblikk, der du faller litt for fristelsen. Så det er jo det jeg har lyst til å finne ut for min egen del, hvor er på en måte mine sånn her fallgrope, eller sånn her grøfte og dette ned i, eller kjøre ut for. Og prøve å unngå det. Og så har jeg jo denne lydboka til Ellen Carr, der man skjønner det der med at jo mer du hører på den, så hjernevasker du også deg selv. Hjernevask på en bra måte. Til å innse at det er ikke noe dårlig ting å gi slipp på snus eller nikotin. Det er en bra ting. Dem som bruker denne viljestyrkemetoden, de tar ofte tilbake, altså kommer ofte tilbake til det som de har vært avhengig av, fordi at viljestyrke, det varer begrenset periode. Så går du tom, eller at det er et svagt øyeblikk. Det du må få deg selv, eller det jeg må få meg selv til å innse, det er det at det handler ikke om viljestyrke, det handler om på en måte å endre tankesettet til at men hvorfor skal jeg ville ha snus eller nikotin? Jeg trenger det ikke først og fremst. Jeg har det ikke noe godt når jeg bruker det. Det er bare det at abstinensene gjør at jeg får det dårlig når jeg ikke har tilgang på det. Og så når jeg får det, så har ikke jeg det noe bedre. Det er bare det at det er fravær av det dårlige som abstinensene skapte. Fordi at jeg allerede brukte nikotin. Det er sånn at den snusen, eller det nikotinet som man bruker, gjør at du blir avhengig av neste runde med nikotin. Så du må egentlig bare klippe det båndet, hvis man skal kalle det det. Det må du bare kutte. Eller jeg må kutte det da. Jeg snakker for meg selv. Jeg skal ikke være sånn belærende. Det er for min egen del. Men det båndet må jeg bare kutte. Og så får vi se hvordan det går. Jeg har trua på at det skal gå helt greit, men akkurat nå så kjenner jeg jo også et ubehag. Men det er ikke farlig å kjenne på noe ubehag. Det er akkurat som når du er forkjølet, og kroppen
gjør det den kan for å kvitte seg med en sykdom, sånn som forkjølelse, så får du feber fordi at kroppen bruker energi på å få ut det her uvelkomne sykdommen, altså. Og det er jo kanskje noe av det samme som man kjenner på når man har vært avhengig av noe, sånn som i dette tilfellet, så er det der med at denne kroppen den tror at nikotintilførsel, det er på en måte homostase, det er balansen til kroppen og hjernen. Det er at vi forventer at vi skal få tilførsel så og så mye. Når vi ikke får det, så begynner vi å skrike og hyle. Da er det sånn som måsen som skal ha, skal ha, skal ha. Og det kjenner jeg nå. Men så vet jeg at det her er fake. Det går helt fint. Kroppen min trenger ikke det her i det hele tatt. Tvert imot. Det er jo ikke bra for helsa, det er ikke bra for økonomien. Det gjør meg passiv og lat. Det synes jeg er kjedelig. Så det er egentlig bare å klare å holde ut med litt dårlige følelser. Så jeg har også lest. Altså det jeg forsket på det der med at altså i begynnelsen når du slutter med nikotin, så kan du oppleve noe som heter anhedoni, som er en følelse av nedstemthet, at man er kanskje litt lei seg, litt trist, litt sånn her, finner ikke glede i ting. Og det er greit. Og paradoksalt nok, så er det at dem som er avhengig av nikotin, er også statistisk sett mer deprimert enn den som ikke er det. Sånn at i det lange løpet så kan du jo si det at det å kutte ut nikotin kan jo være nesten som å ta medisin mot depresjon. Fordi at i begynnelsen når du tar medisiner mot depresjon så tar det jo lang tid før det virker. Du må kanskje ta det i flere uker før det begynner å virke. Og da begynner det å gå stabilt opp. Sier dem i hvert fall. Dem som vet, eller dem. Jeg vet om det i hvert fall. Og da tenker jeg, ja, men da er det jo kanskje noe lignende når du slutter med nikotin. At det, ja, i begynnelsen så går det, kanskje det flater litt ut, eller at det går slakt ned, og så går det opp igjen. Og da går det opp igjen over der du startet. Over det nullpunktet. Det har jo jeg merket de gangene når jeg har sluttet selv. Når det går et par måneder, tre måneder, så tenker ikke jeg mer på det. Da er jeg nesten bare sånn, da pleier vi å bruke nikotin og snuse en boks om dagen eller mer i perioder. Men nå så frister det ikke. Altså det er jo rart nå å tenke tilbake på hvordan det har vært tidligere, når det har vært uten, og så blir det avhengig på nytt. Men det er noe av det viktigste, tror jeg, av de her på en måte første stegene for å skjerpe seg og gjøre. Men nå har jeg sikkert pratet nok. Jeg hadde tent litt to lys til dere, så dere kunne kose dere mens dere så på det her. Og så får vi håpe, vi satser på, krysser fingrene for at det kommer flere videoer. Jeg har jo lyst til å gi noen oppdatering om hvordan det er når abstinensene er som verst, for eksempel. Eller gi en slags rapport på det. Og så en slags løsning for min egen del. Hva er det jeg kan gjøre for å motstå fristelsen eller dra på butikken og kjøpe en boks med den driten. Jeg legger jo heller ikke skjul på det at jeg setter pris på alle som ser på det her, alle som gir tommel opp, og så er jeg jo evig takknemlig, og jeg blir jo også veldig motivert hvis det er noen som har lyst til å abonnere, for da kjenner jeg det at okay, kanskje det er det som skal til for at jeg lager flere videoer. At man kjenner litt på presset på en måte, men på en bra måte. Jeg håper
Du har det bra, og så ses vi kanskje igjen.